Hjertelig velkommen tilbake til nytt Borgboys coverage. Denne gangen er det Hestehagen Open 2023, Norgescup nummer 1. Det har du rett i. Vi har et flott feature card til dere her i dag, som vi skal komme litt nærmere på snart. Bare fort si at dette coverage er sponset av Prodigy. Men her ser jeg i hvert fall Hestehagen Disc Golf Bane. Det er en par 61, 2355 meter, etablert i 2022. De har gjort en stor jobb, de har hvor mye er det de har? 7000 dugnadstimer eller sånt. Ja, det var et eller annet sykt. De har jobbet hardt, og bandesignere er Tommy Steingrimsen, også en eier i Degershop. Første spiller ut, det er Jonas Tangenhoff, en meget kjent spiller i discgolf-miljøet i Norge. Han er fra Langevåg, IL discgolf. Markus Fjørtoft, 977 PGA rating, spiller for Sandefjord Frisbee Club. Også sponset av Prodigy. Jeg tror han er på Europe-teamet til Prodigy. Spennende å se han. Neste spiller ut er Katarina Stålsen, også en kjent spiller i Norge. Sukkervann Frisbee-klubb. Han var fjorårets vinner av Norgescupen, så... Ja, en meget bedre. Habil spiller her. Alexander Borgersrud, førsteårs Open-spiller, var junior i fjor. Det blir meget spennende å se. 962 rate av PDGA, og spiller for Bærum. Han kaster langt. Ja. Hull 1. Par 3, 90 meter. Det er tøft startinghull. Du har to gaps her. Et høyre gap som dronen har flyttet gjennom, og et venstre gap. Det er det venstre gapet de fleste går. Du har OB både høyre og venstre her. Og da, ofte med vinden vi hadde, så var venstre gapet det safeste. Så det er OB rett bak kurva her også. Så gjør vi Jørgen Madslin her i... Han kommer det til å se mye på disse droneklippene. Da er det klart for feature card. Runde 1. Hestehagen Open 2023. Først på 10-en. Jonas Tangenhoff representerer Langevåg IL. Her er vi da. Tommy Stengelsen som var TD. Og banedesigner. Se hvilket gap Jonas velger her da. Som du sa, det er de fleste velger nok venstre gapet. Det var en ganske kraftig venstre-høyre vind der. Ja. Som gjorde at diskene bare ble dyttet mot høyre, og det gapet ble litt tryggere da. Neste på 10 representerer Prodigy og Sandefjord Frisbee Golf Club, Markus Fjørtoft. Ja, det er vel kanskje en av, hva vi kaller hjemmefavorittene. Det er ikke helt hjemmebane, men... Nice, men det er jo på... I Vestfold? Vestfold er det. Er det ikke det heter? Jo, det er Vestfold det heter, ja. Kanskje. Vestland er det ikke. Nei, det var ikke det jeg sa. Men han har vel spilt en del her, regner jeg med. Ja. Han drar vel en PA3 her, tror jeg. Så sånn ut. Pusher den venstre siden litt mye, men det er et stykke til OB-en inn i skogen her, men... Ja, bare litt tidlig slipp. Ja. Katarina Stålsen representerer Team Innova og Sukkervann Frisbeeklubb. Se på flagga på venstre siden at det blåser ganske mye. Ja. Opplevde at vinden var ganske swirly, kan vi kalle det, inni skogen når vi kommer inn dit etter hvert. Ja, det er et flott uttrykk. Så vi får se. Katarina har ikke mest lengde, men hun har veldig god kontroll. Ja. Kaster mye midrange og slikt. Pure og gapet her. Litt absolutt. Venstre. Ja. Har en lang look hvis vi vil gå for den, men det er OB rett bak da. Ja. Siste mann på 10 fra Bærum og Disc Golf Dynasty, Alexander Borgersrud. Her har vi en med lengde. Nei, så knuste oss det hele fjor i hvert fall. Ja, han har også utviklet seg ganske bra på sånne korte, trange hull også. God kontroll. Ja. Her kaster han en rock. Han går nok venstre gapet. Ja. Hvis den ikke treffer de trærne, ja. Ja, sniker seg akkurat dobe, men skal ha greit par derfra. Ja, du vil helst ikke gå for langt der, for da er det stor sannsynlighet for at du lander OB. Ja, men det er feil du har lyst til å gjøre da. Det er liksom par innenfor rekkevidde, og det å bare komme seg videre med et par her er veldig... Det er lett. Det var deilig. Ja. Markus kom seg vel ut, Katarina legger seg bare bort, den var lengre enn jeg trodde. Ja. Markus kom seg litt ut, har en lang putt her hvis han vil, men... Ja, legger seg bare opp. Det er jo hull 1 av en 3-runders turnering. Det er ikke vits å offre alt enda.
Jonas landa ganske bra. Har en putt. Ja da. Putt litt inna, akkurat innenfor sirkelen, tenker jeg. Litt, litt passiv, så det egentlig ut som. Ja. Han putter med Glow Rainmaker. Alexander får den lette paren du snakker om. Ja. God start, det. Ja. Helt greit. God catch. Eller? Ja, altså de Prodigy-kurvene her er jo kjent for å catche veldig godt i midten, da. Ja. Det er spitta, så er det sjeldent. Men de er ofte litt slemmere på sidene. Mhm. Men de er mer heller høyre enn venstre i de kurvene her. Ja. Det var tre par og en bogey. Det er ikke så dumt. Hull 2, det er par 3, 115 meter. Ganske smalt her også. Det vil du se på ganske mange hull på den banen her. Ja, de fleste vil jo kaste typ, ja, egentlig fra mid til fairway, kanskje distance. Men landingszonen er egentlig her hvor dronen er nå. Med mindre man har den ekstra lille punchen og faden for å komme seg inn til kurv. Ja, en som garantert har punchen til det, Jonas. Det er han vi ser her. Ser ut som han går med en fairway av noe slag. Jeg tror det der var en Athena fra Discraft. Ja. Landet relativt kort, og der er det også ganske mange småtre som du... Det kan være vanskelig derfra. Ja. Litt tidlig slipp fra Katarina der. Ja. Der kan det også være litt vanskelig å ha noe lykke videre, men får se. Alexander er... treffer jo veldig fint, han går... OB lang fort vekk. Nei, den ja, er safe den. Ja, det er OB på høyre sida og lang der, så... Den kommer fort inn i spill faktisk, den, hvis du ja. Får en liten flip opp der. Ja. Dette er vel en midrange fra Markus? Var det ikke en MX igjen? Ja, det er vel en eller annen... Det er i den MX-serien. Ja. Den er veldig overstabil, i hvert fall. Nei, den ser jo veldig bra ut. Det var ikke veldig overstabilt. Det var veldig bra. I hvert fall ikke for han. Nei. Katarina har veldig lite, kommer seg ikke ut dessverre. Hesthagen er veldig sånn type bane man må ta medisin og bare komme seg ut på. Ja. Det kan fort skje at man får store nummer hvis man begynner å på en måte gå for ting da. Katarina så jo egentlig ut som hun prøvde å komme seg ut, men det er ofte vanskelig. Spiller jo ryddig. Ja da. Lander litt kort til å ha en komfortabel putt der, kanskje, men... Ja. Jonas, ser vi... lander ganske røft, ja. Ja, der er det veldig lite. Det er ganske fengsel, egentlig, men kommer seg nesten ut. Har en putt. Oi, den fikk et litt sånn... Den fikk et vindhopp, tøft. Den. Ja. Det var... spenstig. Der har du... Der har du ordet. Solid putt fra Jonas. Han rydder opp, eller justerer seg fra ja. Hull 1. Deilig å ikke gå på noe mer enn et par der. Ja. Man ligger litt sånn skinke til. Solid birdie fra Fjørtofte her. Ja, henter seg rett inn. Det er en birdie. Katarina rydder vel opp for en, er det en dobbel? Det er vel det hun putter for nå, ja. Hun putter for. Ja. Solid putt. Hull 2, det var en del høye scores der runde 1. Det var det. Det er jo... Det er jo en sånn gjenganger på veldig mange hull der. Ja, der hvor Katarina landet er det ikke veldig overraskende at man kan rikke på en double bogey, for at det er ganske... Ja, det er vanskelig å komme seg ut, og langt nok til å... Spesielt på så langt par 3 hull da. Så er det vanskelig å komme for å redde lavt nok. Hull 3, par 3, 75 meter. Enda et hull med to gaps. Du har dette høyre gapet, som er en typisk høyre backhand hyzer. Eller det andre venstre gapet med ganske low ceiling, der du heller kan flekse noe da.
Før du da kommer til en kurv som er litt beskyttet, litt trær, og du har den bekken her da, foran som kan gjøre det ganske tricky, kan få vanskelig putt, for du har ikke så veldig lyst til å stå nedi der. Det er ganske vanlig å lande litt i forkant av den bekken, og da har du, du har en putt innenfor strikkeren, men... Tipper vi ser flest gjennom høyre grep her. Uten å røpe for mye, så kommer det en fra venstre grepet. Da får vi sett begge. Det er spennende. Kan komme med litt sånn inside information når det er jeg som har filmet her. Ikke det greit? Det er ikke dumt det. Litt usikker på hva vi ser her fra ser Jonas. Ser ut som putter han slagt. Så treikt ut i hvert fall. Ja, han har jo... Han går faktisk litt lang her. Det er tricky gap, for du skal ikke pushe for langt heller. Du må fade nok, men du vil heller på en måte ikke gjøre det. Så det er, nei, det er en veldig touchy linje. Ja, og det er, det er liksom noen trær på høyre siden, det er ganske tidlig, så det er lett å dra på den feilen som Alexander gjør. Ja. Her ser vi Katarina på venstre gapet. Løser det ganske greit, men får en veldig uheldig kick rett. Kick rett. Eller skippa, eller ja, hva du skal kalle det, rett til venstre der. Tok, er det ikke det de kaller det? Hva sa du nå? En tok. Jo, det er kanskje det. Ja. Berg her fra Alexander. Veldig pent. Ja, meget bra løst. Her ser vi Katarina. Fikk en uheldig kick inn til venstre og lå bak et svært... ja, var det gran? Jeg er ikke den beste på... Ja, men løser det smart der og putter seg ut. Det er det hun må. Ja. Er det Jonas vi ser her? Her har vi Jonas. Så trykk ut. Ja. Løser det faktisk ganske bra. Ja, kommer seg bort. Dette er vel... Markus har vel en birdie putt? Ja. Litt lavt høyre på putten. Rydder opp. Ja, paret her er ikke krise. Det er... en vanskelig birdie. Ja, det ser ut som et av de litt sånn enklere hullene. Ja, i hvert fall med tanke på hvor langt. Det er det vel, men det er tricky, ass. Ja. Altså, du ser på lengden, det er bare 75 meter. Det er det, altså, de fleste rekker frem. Men ja. Det er den spesifikke linja du må gå, som gjør det veldig vanskelig. Ja. Det blir vel par på alle utenom Katarina. Hun går på en bogey. Ja. Helt grei spilling fra Feature Card her. På starten ikke noe, det er sånne store storheter, men ryddig. Ja. Hull 4, det er et nytt langt hull, 102 meter. Spilles som litt mer, for det er litt oppover. Her er det også veldig trangt, og en... Altså, det avslutter mot høyre, som gjør ganske vanskelig. Det er vel egentlig forehand som er mest naturlig her. Men, hvis du har en 102 meter hvis du har, forehand i oppover bakken. Ja, du må vel nesten ha 120 meter forehand for å... Ja, så det er et tøft hull. Det var OB høyre ute på jordet, men det har de fjernet da, så det gjør sånn sett ikke noe å tørne helt sinnssykt mye på en måte, men du har jo ingenting da, hvis du går ut der, som oftest. Det er OB venstre, men som sagt, det gjør ikke noe å tørne litt inn på høyre sida. På høyre sida, de trærne som står nærmest midten, den er jo... Meget bra. Sirkel 2 det, fra Markus. Det er veldig, det er vanskelig å komme helt opp til kurv. Ja. Det er ikke veldig mye gaps, føles det ut som da, der oppe. Men det... Ja. Jonas her. Han kan vel rekke opp med nesten hva som helst, men det rekker å finne rett... Det gjelder å finne rett til disken. Den der er jo meget solid. I det jeg sier at du ikke kan komme opp til disken, nei, til kurva, så bare så gjør han det. Så det 5 meter cirka på Jonas der. Ja. Meget solid kast. Pent det. Pusha den venstre siden og ganske greit Jonas, men kom seg forbi. Ja. Det er nå hvis den tørner nok. Kick bak der. Du har noen trær du skal helst komme gjennom der, som Jonas klarte, men ikke Alexander der.
men det har ligget greit for par i hvert fall. Katarina kommer seg gjennom der. Vi så ingen veldig tidlig treff. Det er vel sånn sett det verste som kan skje her. Ja, det skjedde ganske ofte, føler jeg. Ja, det mange som gikk på noe smell der. Solid fra Katarina. Det var sånn sett mange, hva skal vi kalle det, smeller på en måte. Hos, ja. Overalt på den banen der. Mm. Det er litt sånn type bane. Ja, ja, du kan gå på ganske heftig smeller på den banen her. Alexander bare kommer seg opp i kurv. Ja, den putten her, den... Den sitter faktisk. Ja. Det hadde jeg glemt. Det skulle til å si, den skal jo mye til å sette, men han gjør det fra knærne, typ sånn 15 meter, og det er... Instant replay her også. Imponerende, altså. Ja, det er ikke dumt. Fjørtoft har startet meget solid. Ja, hentet seg godt inn fra hullet i hvert fall. Jonas er for birdie. Han sitter jo igjen med en veldig kort putt, men... Litt høy. Pushing grensene, det gjør han absolutt. Nei. Full kraft fra 3 meter, tror han sa. Ja, men det tåler de kulene der. Ja, det er det de gjør. De tåler en trykk. Resten av kardet rydder opp. Og ja. Vi skal videre til hull 5. Men 2 bøller på det hullet, det er sterkt. Det er bra. Hull 5, par 3, 71 meter. Dette er rett og slett et øyhull. Drona flyr straks over drop zone da, hvis man skulle trenge det. Og inn på denne øya som er, den er svær. Den er relativt stor, men du har... Men du har et gap du må treffe fra 10 da. Ja. Og ofte litt vind gjennom skogen her, og ja, det at det er nedoverbakke til og med, gjorde det ganske sånn, gjorde det vanskelig, men det er... Det er en av de birdiene du vil ha. Ja. Det er også en del trær innenfor øya som du helst ikke vil lande inni. For ja. Da har du ingenting. Så det, sånn sett så er øya litt mindre hvis du tenker på å ha en putt da. Markus traff greit han. Jeg skulle til å si at forehand er nok det vi får se mest av. Men har vi sett 2 backhands? 2 av 2 backhands til nå. Jeg tror muligens vi kanskje får flere. Ja. For en forehand her av Alexander da. Ja, det shaper jo ganske bra for en forehand. Ja, for en flex forehand er fint der. Men du ja. Har mer plass på den siden av øya, så jeg forstår en backhand nå. Mm. Men her ser du vinden viser seg. Dette kardet går ut ganske sent på dagen, det var vel i 4-tida. Det var 4... Sendt ut kard selv fra klokka 9 på morgenen, så det var, vinden har endret seg litt, og vil si at det er vel ikke de beste forholdene de har. Nei, det var en fordel å starte tidligere, absolutt, men... Ja. Alexander Berger, det så jo... Han går for langt, rett og slett. Skulle til å si det så veldig bra ut, men den ble rett og slett for lang. Ja. Katarina, veldig backhand-dominert spiller. Ja. Meget solid med putterne sine. Det er vel kanskje... Aviar 3 eller noe, er det ikke det? Invader, kanskje? Denne. Kommer seg i hvert fall inn på øya. Har en putt. Ja. Litt tricky drop zone. Ja, det er ikke en tap-in. Men Alexander får det til å se lett ut. Ja. Som jeg sa tidligere, du vil ikke lande litt på sidene, for der er det noen trær som du helst ikke vil ligge inni. Katarina lå akkurat på siden, men hadde en vanskelig putt. Akkurat på sirkelen her fra Markus. Litt off. Ja. Akkurat ikke OB, den kunne vært uheldig og gått for langt. Ja. Jonas. Det er birdie det. Solid. Bra åpning fra Jonas også. Ja. Hestdagen er vel sånn at mot altså backnine er vel tøffere sånn sett. Ja, det vil jeg si. Man har på en måte lyst til å hente litt kast på starten her, men... Du må ikke være for... Jeg føler nesten det var litt sånn... Litt opp til hver enkelt hva de syns var vanskeligst og... Ja, det er jo... Ja. Det kommer litt lengre hull på backnine, kanskje? Ja. Men du må ikke være for gira heller, for at, da kan det gå på noen smeller.
Hull 6, det er par 4, 176 meter. Et av de tøffeste på banen, vil jeg si. Det er OB langs hele høyresiden. Nesten hele hullet. Du har en landingszone cirka her. Ideelt sett. Og så, ja, OB-en pusher fortsatt videre. Går, stopper der. På høyresiden. Og så, ja, du er vel fornøyd med par her, er du ikke det? Birdien sitter høyt, høyt oppe. Ja, du sa at det er et av de vanskeligste. Det spilte faktisk som det vanskeligste. Det gjorde det, ja. Ja. Det er jo, du har den OB-en hele veien på høyre siden der. Og et tight cap. Det var jo et kortere hull før. Mye putter og slikt fra tid. Du ser jo den gamle tidbanen rett foran der. Mm. Men med å flytte den var det 20... Den ble flyttet bak, 20... Så. Ja, det gjorde det mye vanskeligere. Er det et veldig vanskelig utkast. Men lander du i sweet spoten, så er birdien innenfor rekkevidde, altså. Men det handler også veldig om vinkeren du får, for at hvis du lander, du kan, 5 meter kan ha veldig mye å si. Ja. Så du, ja, får faktisk en FX2 fra Marcus her. Ja, han pusher høyresiden og skipper litt langt, der han, cirka der han skipper, er veldig prime spot ja. Å ligge da. Lander faktisk inn i tre der, så. Veldig prima, hvis vi skal litt mer. Ja. Katarina. Ja, her handler det egentlig bare om å kaste noe du føler, er komfortabel med å kaste helt rett med. Ja. Så du vil heller lande midt i og litt kortere enn langt opp og langt inn i skogen. Katarina akkurat inn skogen på venstre siden der. Ja. Alexander er det ikke... Det er en del vind ser det ut som. Litt vanskelig å vite helt hva man skal kaste stole på. Åh, oh, han får et heldig kick. Fantastisk kick ut der. Den var på vei langt i OB tidligere der, og så får han bare et nylig kick fremover. Ikke helt i sweet spot, men der må... Jeg tror han tar den, ja. Den tror jeg han tar, eller ja. Den må han ta, for det... Ja, hadde ikke vært så mye bedre fra bak der. Nei. Jonas landet litt kort, og da... Så Katarina og bare putter seg ut. Ja. Fairway. Så greit ut det. Ja, traff litt de trærne på venstre siden og kikket... Ja, nærmet seg. Veldig mange... Det er ekkel forehand derfra. For det skipper jo ut mot OB-en. Ja. Så en backhand er vanlig. Det er det. Katarina gjør det samme. Pusher den litt straight. Ja. Her ser vi et spennende live fra Marcus. Ja, det var ikke lett. Han ligger nede og kaster. Ja. Jeg tror ikke man skal forvente seg det lengste kastet nå. Nei, det er jo ikke så ideelt det. Ligger litt sånn henslengt. henslengt inn i treet der. Ja, men godt løst. Ja. Satser på at han la seg... At det var nok til at han la seg måtte bra nå. Ja, han landet kanskje litt for mye på venstre siden, litt kort, men... Ja. Klarte ikke helt komme i... Der han ville. Og det er... En brutal kick. Ja. Hull 6 viser virkelig hvorfor det er et av de vanskeligste her. Absolutt. Den... Den gikk OB, den. Da... Ja. Han prøvde å bruke hele høyresiden for å komme seg opp der. Ja, han prøvde å gå for kurv. Det så sånn ut, men ja. Han pushet for langt høyre og kicket ganske tidlig ut høyre, så... Ja. Det var ikke lett... Ja, det blir vel bogey opp her nå. Jo, det er ganske pent da. Gjør det meget pent. Det blir vel kanskje dobbelt når jeg tenker på ham. Ja. Hvem ser vi inn her da? Er det... Alexander? Nei, Katarina. Er det Katarina? Beklager for at jeg er blandet. Jeg gadd ikke helt å gå inn i denne busken her selv, så jeg ble stående i fairway. Det er litt dårlig, men det er helt greit. Jonas her. Har det kommet seg opp? Ja, det er meget solidt. For paret der, Jonas? Par er bra her. Det er han meget fornøyd med. Hestehagen har jo ganske relativt høyt rating også. Par har jo i hvert fall før vært opp mot 1000. Fra logget på 1000, så... Det var vel litt varierende denne hele år med tanke på vind og litt sånne ting. Det er en tøff bane. Ja. Veldig fint. Ja, så det er ikke en bane man forventer i.
høyeste minuskårs da. Men feature card har kommet godt om, i gang her. Det ble vel snakket om minus 7-8 kanskje. Før ja. Turneringen. Men vi får se hva det ble. Katarina. Ja. Det tre der føler jeg tar imot mye disker. Ja, det tok mange løp der, Elga. Ja, så har faktisk ikke en putt her heller, Katarina. Må gå til forhånd. Se vel liten forhånd da. Ja. Har du første øy? Gir et lite run. Ja, det er en, ikke langt unna der. Nei. Jonas for paret spiller fortsatt veldig bra. Solid, uten noe bogey til nå. Det er godt gjort. Alexandra får vel en bogey hvis ikke jeg tar helt feil. Det stemmer. Det gjorde jeg ikke. Dobbel der på Markus, og Katarina får vel... Det blir vel en... Det ble en trippel, ja. Trippel, ja. Hun var vel innom litt skog på... Ja, det skjer veldig fort. Venstre siden. Hull 7, par 390 meter. Ganske sånn unikt, liksom litt sånn spesielt hull. Ja. Du skal nedover den fairwayen her, og så svinger du til høyre mot slutten. Så det er egentlig hullet, men det er... Touchy, vanskelig gap. Forehand er det de fleste går til. Så faktisk overraskende mange backhands også. Ja, et vanskelig backhandkast. Det er meget vanskelig, men Jonas går for backhand. Men shaper veldig vanskelig for en backhand. Mm. Vanskelig å få til å flippe så sent da, du ja. Trenger. Jonas gjør det veldig bra hvis den turner nok. Jeg så den fikk ikke med meg fikk ikke med meg catchcam der, men den gikk dead straight, så det ut som. Ja. Og der tror jeg han skal ha noe, faktisk. Ja, muligens. Sikkert den ikke for langt da, men her ser vi mer normal play enn Firebird fra Alexander. Ja. Den er litt tidlig. Ja, det er vel det som kanskje er litt sånn dilemma mellom kanskje kaste en zone type eller Firebird. Altså, ja, mange kaster treigere her for å minimere. Litt straight, ja. Ja. Men han landet helt greit der. Ja da. Lang putt tror jeg hvis han vil. Her er det også backhand fra Fjørtoft. Ja, han er vel ganske backhand dominert han også. Det er jo ledet på mest da. Ja, når jeg tenker på om så er det veldig. Katarina er standstill. Ikke dumt. Det er i hvert fall en backhand dominert spiller. Drar kommer seg ganske langt og får en liten skip til venstre der, så mulig hun har muligheter til å redde par. Ja. Se der. Oi, oi. Det er jo solid løst. Det er bra. Han har en lang putt her, hvis han vil. Så ikke ut som at han ville. Nei, kom seg til kurv, få par. Ja. Alexandra hører på musikk, hva tror vi han hører på? Nei. Er det hardstyle, eller er det liksom litt roligere? Det tror jeg ikke vi trenger å spekulere om. Nei, det spiller ikke noen rolle. Han har seg en til. Markus har vel også en... Det var birdieputten, var det ikke? Det var birdieputten, og Sian var relativt nærme. Det ligger det til et greit par. Katarina her, putta for par. Ja, sitter en, men relativt lang en. Det er ikke en tap inne der. 6-7 meter. Ja, nei, den er den verste puttelengden ja. Egentlig. 5-7 meter. Ja, sniker seg over. Ja. Nei, de er ille, ass. De der 5-5 meterne. Ja, du liker ikke de? Nei. Nei. Rart at de skal være så vanskelig. Ja. Par på Markus der. Ja, par her er ikke så dumt. Vil vel helst ta birdien, men... Ja, Jonas tar par, og Alexander får et par. Så det var en parframe, det. Det var det. Den første på runde her for Karl. Stemmer. Hull 8, det er par 3, 96 meter. Du snakket om unikt hullet Star Edward. Her får vi enda et, men som svinger andre veien, egentlig. Det er vel litt, nesten mer unikt. Ja, det vil jeg si. Kurva står ganske langt til venstre, så du må ha egentlig noe som flipper opp litt på slutten. Er det ikke det vi kom frem til?
Jo, men veldig man kaster ganske overstabilt der og bare prøver å komme langt opp venstre. Ja. Og så ta en putt kanskje akkurat innenfor sirkel eller litt utenfor. Det er veldig lett å gjøre, for du har noen trær på høyre siden der som er lett å dra til hvis du... Men ikke ideelt for Jonas. Det er jo, han har egentlig samme kast igjen, han. Han ligger midt i fairway, men kastet blir vel nesten vanskeligere. Ja. Når du ligger... ligger der. Så veldig, ser veldig bra ut fra Alexander. Meget bra. Og lander jo helt tydelig innenfor sirkel. En birdie her er deilig. Det er meget deilig. Eller, det kan ikke jeg si for jeg fikk det ikke, men... Men det er det vi antar, at det er veldig deilig å få en birdie her. Ja. Vi får se da, han må sette putten. Ja. Markus går den PA-treen sin. Litt lucky gjennom... På sneaky gap, ja. Ja. Det er litt sånn lokal rute, rett og slett. Ja, muligens. Har en lang putt, men... Hørte han si den var god nok, og det er det som... Det er det man trenger. Ja. Det må ikke alltid se pent ut. Katarina. Driver i hånda, noe slag. Kan ikke si noe om hva slags disk det er. Nei, det er jo litt vanskelig, sånn... Dra over den til høyre, samme som Jonas. Den kikka langt venstre. Jeg tror det kan være noen smågreps der nede. Kanskje. Men bare av sånne egne erfaringer. Det er faktisk OB, og, ikke sant? Det er OB på høyre siden der. Den, ja. Han traff ikke den. Ja, her har hun et gap ut. Og kommer seg greit bort. Ja. Gikk kanskje litt for langt, for nå har hun en litt vanskelig stand her, men... Patent pending. Et kast... Det kan nå. Som selv som vi mestrer. Absolutt. Patent pending er vanskelig, ass. Ja, det er det. Jonas. Foran. Blir vel muligens Jonas sin første bogey for runde her. Ja, kommer seg veldig bra inn, da. Ja. Borgi fra det der han lå opp etter første kastet, det... Det tror jeg han tar. Det tror jeg han tar. Markus runner vel denne her? Ja. Det vil jeg si han gjorde. Sant. Veldig pen birdie. Markus har startet meget bra. Han har ja, han har hatt ganske rotete start. Ja, kjip dobbeltborgi, men har hatt tre birdier, og det... Det er solid. Veldig smooth putt, bare... Ja. Kaster ni egentlig? Ja, ja. Absolutt. Det er noen av disse Prodigy-spillere noen kunne putte. Tror det er noe med det. Hvem henter du til? Nei, Gary Burr kan vel putte. Åja, det var han, ja. Kort putt her, Alexander. Ja, PM Burley. Meget PM Burley. Det blir vel... To bøller og to boger, blir det ikke det? Hvis de rydder opp her, så blir det det. Har vi ett hull igjen på frontline? Det stemmer. Hull 9, par 488 meter. Enda et vanskelig hull. OB høyre og venstre så følger et godt stykke nedover, men som til slutt stopper og går bare rett til sidene. Svinger mot høyre et godt stykke, før det svinger litt til venstre igjen, og så inn til høyre igjen til kurv da. Til en green som er litt sånn gala da, av masse trær. Mm. Men veldig mange går liksom distance driver, prøver å gå langt nok, så de bare på en måte kommer seg vekk fra OB-en. Mm. Mens en type fairway eller en mid da, veldig vanlig, men tror vi ser det der distance playet fra Alexander her. Den er god den. Fra Vetle. Ja, det var tommel opp. Vanskelig å se om den traff den eller ikke. Se der. Ja, det skjer. Det er litt vondt når det skjer, men... Den kom på kamera. En mist knoke, det skjer innmellom. Ja. Fikk vi sett hva Markus kaster der, en D2. Han går for det. Så det er enda et av de, enda et sånn distance shot.
Det er et ganske vanskelig utkast uansett, så et lurt play det her å bare prøve å komme langt nok. Her har vi catchcam følge hele veien da. Ja, det er bra. Ja, den var vel mer enn lang nok, Oben stopper der. Så. Se Tobias på jobb da. Han gjør det lett for oss. Det er bra filming. Har vi en mid der fra Jonas? Jeg synes det så trekt ut. Det burde jeg vite. Ut. Kommer ikke på det. Den køtter alla ut, sikkert. Skikkelig revakast. Hører at den køtter alla ut. Jonas er ikke så fornøyd selv, men han er safe. Det er det viktigste. Midrange fra Katarina. Det ser jo helt perfekt ut. Ja. Midt i. Tommy ga grønt flagg i hvert fall. Katarina prøver bare å komme seg langt, så langt som mulig, og men samtidig ligge midt i fairway. Ja. Det er viktig. Du ville kanskje heller lande litt på høyre siden her, eller? Ja, det er veldig sånn ja, spesifikt og her også. Ja. Men for en birdie, så vil du vel komme 20-30 meter lengre enn det her da, og så håpe at du har en forehand eller et eller annet. Mm. Hvis vi skal snakke om birdie-sjanser da, på hestdagen, ikke at det er så mange av de, nei, så er jo dette en av de da. Her ligger Jonas veldig dårlig til, han måtte stå ganske kinket til nede i bekken der. Ja. Kicka rett bak. Ja. Kan godt være det er tricky derfra. Markus må bare prøve å komme seg ut. Gjør det ganske bra. Jonas her treffer det som kan treffes akkurat nå. Her ser vi hvor close Alexander var på Oben da. Rett stemmer. Forbi. Ja. Drar den litt venstre, men kicker ut i fairway. Ja, midt i der. Skal para innenfor rekkevidde. Se Katarina må gå mye til noen patent pending på starten. Ja. Kommer seg gjennom, eller? Ja da. Kom seg gjennom mye den. Det her hullet her, eller green her, var vel kanskje den green med mest vind. En av de i hvert fall. Ja, det var vanskelig den her. For vind kom rett inn fra jordet der. Jonas gjør det ikke lett for seg selv. Nei, ja, det er litt det hestdagen på en måte gir deg da, når du prøver å gå for det. Ja. Fra vanskelig posisjon. Se jo, Markus kom seg ganske bra ut fra der han lå. Ja, det her er kun tredje kastet til Markus, så... Så ut som en A3. Så vi var også en forehand fra Markus. Det var vel kanskje en av de første. Ja. Jonas innser at han må ta til medisinen. Men fortsatt langt igjen til kurva. Nå har jeg mistet litt tellinga, men jeg tror vel det her er sjette kastet, eller femte. Det er sjette kastet. Treffer nesten etter det der, men rett ved. Ja, run der fra Alexander. Ja, ja. Han går for det. For birdie. Absolutt. Vanskelig vind. Han hadde lyst på den. Katarina gir et lite run hun også, er på påla, men litt lav. Skal være tappen derfra. Ja. Det var Markus sin parlykt det. Det var det. Så en bogey på han da. Han har hatt en litt rotete frontline. Han har det. Ikke sant, her kommer vinden. Her fyrer man og ser vinden. Alexander bruker de 30 sekunder sine. Bak Alexander her, så er det som sagt et jorde som det er vindfull på, men meget solid putt fra Alexander. For par, faktisk. En god par, det. Ble en sjuer på Jonas til slutt. Ja. Litt tøff avslutning på den fronten den der. Katarina fikk en bogey, samme jorde Markus.
Det var frontenden det. Her ser vi... Leaderboard ser det veldig jevnt etter ja. Nyhjul. Aksel Korneliusen, Sindre Vian og Mats Ludal Sørensen ligger på en delt første. Ja. Så har vi jo Markus Alexander, samt Ståle, Henrik Haaland og Sindre Sørli rett bak. Vi liker litt Sørlands navn på... På Katarina henger vel også godt med oppi toppen. Ja. Stamene. Så ja, takk til Prodigy for sponsing av coverage. Og de sponset jo hele turneringen. De var turneringssponsor, vet du. Men det er bare å komme igjen på back nine. Ja. Like om den front nine først. Så snakkes vi neste video. Det gjør vi. Ha det. Ha det.